Født i Nord-Norge, på ei øy som heter Andørja. Det er Nord-Europas høyeste øy. Det er Nord-Europas fjellrikeste øy. Og der har vi en fjord inne i øya som er bare en par halvannen mil lang. Og fjorden er 80 kilometer lang og 1 kilometer brei. Og ytterst er den 60 meter. Så på Springflo og Nymåne så har vi verdens hurtigste tidevannstrøm. Og jeg klarer ikke å løfte alle de slukene jeg har mist på den brua. 9. april, dagen da landet vårt ble hærtatt av tyskerne. En svikefull regjering hadde rustet ned forsvaret vårt og gikk med brukket gevær. I tillegg fikk forsvaret ordre om å ikke åpne ild før de fikk ordre om det. I Melsomvik lå minelegerskipene klar til å stenge Oslofjorden med miner. Kommandørkapteinen fikk beskjed om ikke legge ut miner før han fikk ordre om det. Han visste at tysk marineflåte var på vei. Han mistet søvn i fortvilelse og var søvnløs i 3 uker. Da kollapset kroppen hans, og han ble sendt til sykehus av en lege med beskjed om å få en morfinsprøyte, så at han kunne få sovne igjen. Morfinsprøyta uteble. Han døde dagen etterpå. Dette han fortalte enka etter han hjemme i stua våres. Og på et eksempel til vil jeg ta. På festningen Oskarsborg i Drøvaksundet var det ordren at ingen ild uten ordre fra høyre hold. Og der kom Blücher innover. Da tok den pensjonerte oberst som hadde vært sjef for fortet der, og fikk lada den største kanonen, den største vi hadde i landet faktisk, og traff mest tredje salva. Da traff han og skadet båten kraftig. Båten da åpnet da ild, og den store kanonen rullet ned over til fjæra. Men han obersen sprang ned i torpedobunkersen, og fikk kommandert torpedoen klargjort. Og når den da kom sigende forbi Drøbaksundet, så sendte han en eller to torpedoer, og søkte båten. Han styrte inn på grunnen av lommet halve båten oppe. Det var 2000 mann soldater ombord, og det var en helt flokk hester. Halvparten av de soldatene ble berget. Og det er en grusom måte, at det var et svik fra ledelsen som gjorde at det tredje skulle få lov å holde på. Og soldatene kom jo inn som da overlevde, og marsjerte opp Karl Johan i stort fred og ro, stort sett. Og innover landet og møtte liten motstand. Kongen og regjeringen rømte, og de kom til disse trakter. Tyskland ble orientert og sønderbomba Åndalsnes og Molde. Kongen kom seg nordover, og de andre kom seg til England med gullet. Min far var infanterisoldat på Sætermoen. Den ble innkalt den 9. april, og ble utstyrt, og tyskerne hadde da tatt Gratangsfjellet og Gratangsbåten. De marsjerte da sørover og møtte tyskerne inn i begynnelsen av Gratangsfjellet. Der oppe kjempet de i 60 dager, og overnatta i snøhulet. 62 dager. De jagde tyskerne sørover Gratangsfjellet. Generalen skrev i notatene sine at treffsikkerheten til disse norske soldatene gjør at vi ikke har noen sjanse på fjellet. De har en treffsikkerhet på 300 meter som er bedre enn vår på 100. Og han bestilte da tog som kom opp i Sverige og stod på grensen og ventet på soldatene. Det var bedre de var på østfronten enn oppe i Nord-Norge. Men engelskmannen som passet kysten måtte da trekke flåten tilbake for å berge sitt eget land, og dermed så ble kystlinja åpen, og nordmenn fikk tyskerne inn fra kysten og måtte overgi seg 2 dager før de hadde tenkt å komme til Sverige i følge av generalen.
Da måtte nordmennene gi seg kapitulasjon i fullt raseri. 2 dager til, og fienden ville vært borte. Far min og de andre stakk geværløpene inn i fjellsprekket og bødde geværene. Ingen tysker skulle overta Krag Jørgens våpnene deres. Min mor bar på meg som var 3 måneders stort foster, og bror min på 1 år. Hun gråt og ba for faren min hver dag i 60 dager. Hun ble hørt av vår Herre. Far min kom levende hjem. Han hadde da ingen plass å ta inn. Han skulle jo bygge til hus, og det var ikke gjort. Og han fikk opp et hus, og vi bodde på et loft hos bestemor. Og når han hadde fått opp huset med tømmer han fikk tak i, tysken tok jo all material, så hadde vi en ytterdør som var hentet på stuedøren i denne plassen, som gikk rett ut i snøen. Han fikk tak i material. Han riste med en snurper sjørover og gikk på land i Namsos og fortalte historien. Og når snurperen hadde levert silla si på Vestlandet her, på en sånn kokefabrikk, så kom de oppover og tok med materialen opp, og han bygde en halv fjøs. Når mora mi gikk ut av fjøsen, så gikk hun i snøen bortover til der høyet var, og hentet mat til dyrene. Det varte jo så lenge det gjorde. Og vi hadde en grei oppvekst i krigsårene. På slutten av krigsårene så vi skjønte at nå går det mot fred i mai, så tok han bror min og skar ned en buskegren som var rett og fin, og jeg var med på å få av den barken, og så lagde vi en kule oppå, så tegnet han et flagg, og vi spikret det oppe på. Når vi så at flagget bort på kirka kom opp, og vi hadde jo ikke radio, strømmen kom ikke før i 48, da tok vi og gikk bort i fjøsen og hentet flagget, og gikk inn, og satte det på bordet. Det var en stund. Jeg kan ikke gjengi hvordan mor min reagerte. Og glede. Jeg skal til slutt få lov til før jeg avslutter med en gledelig historie, så vil jeg nevne 2 samer som var i laget til far min på fronten. De hadde en gang gravd seg i hytte, og da var det 15 minus i hytte, hule i snøen, og da var det plass til bare 7 mann inn i den. Og da sier samen: «Det skal vi ikke tenke på oss. Vi skal klare det så godt vi kan.» Og når alle hadde lagt seg, så gikk sammen og la seg tvert over føttene til de andre. Det var 15 minus. Og det var første gang faren hadde vært varm på føttene om natten. Hadde jo den soveposen han hadde, det var en sjømannssekk som nådde helt under armene på dem. Ikke hverken pute eller noe som var under høyene til ryggsekken. Så det var, de hadde det en god natt, og samene sov godt dem også. Andre gangen, da var de oppe på fjellet, og så var det en, sa faren min at, «Nå har jeg så lyst på kaffe, sånn, hvordan skal vi klare å få det til?» «Bare vent litt, så skal jeg vel ordne det», sa han da. Så gikk de bort under en stein, og kom frem med noen viakrat som de røsket opp, og kappet det opp, og tente fyr på, og kokte kaffe til 9 mann. Ingen skjønner hvordan de fikk det til å brenne, og slett ikke hvordan det... Ja, og da har jeg en liten historie fra å avslutte med litt gledelig stoff, ikke bare krig og elendighet. Det er en kar på Andørja der jeg vokste opp, som har skrevet: «Det var på en solskrivergård i Nord-Norge for mange år siden at de skulle slakte en kalv i anledning påsken som sto for døra. I den forbindelse hadde de busendt 2 mann som bodde på andre siden av sundet. Disse 2 brukte støtt å ta på seg forfallens arbeid i distriktet, og de hadde påtatt seg å slakte denne kalven. Da oppdraget var utført, gikk de inn i kjøkkenet til skrivargårdfrua og fikk oppgjør i klingende mynt av skrivargårdfrua. Hun var for øvrig en dame fra
kondisjonert miljø på Østlandet en plass. Slakteren var øyensynlig ikke fornøyd med oppgjøret, så før de gikk, stakk de innom Vesjoen, hvor de hadde slakta, og stal med seg kalvelevra, som de putta i rypesekken og bar på, så forsvant de i retning av støva der båten lå. Skriverfrua, som tok en tur bort i vedbua for å inspisere, slakte, oppdaga straks at kalvelevra var borte. Nå hadde det seg sånn at ei ung kusine til skriverfrua gjorde en tjeneste i skrivergården som stuepike. Hun fikk streng beskjed om å springe etter disse karene og spørre hva de hadde gjort av levra. Da hun kom til fjæra, hadde de akkurat skutt båten ifra landet og satt seg i årene, klar til å ro hjem. Hun vefta og ropte til dem og spurte dem om hvor de hadde gjort av kalvelevra. Kalvelevra, svarte de spørrende. Kalven hadde ikke noe lever. Hadde ikke kalven lever? Spurte hun. Nei, den hadde ikke lever, for det var en rognkalv. Og hit, svarte hun, var det en rognkalv? Da hun kom tilbake, spurte fruen om hun fikk tak i levra. Nei, svarte hun på sitt soignetes oslomål. Den kalven hadde ikke lever, den hadde bare rogn.